skal du få høre historien om Bambi. Og du kan selv følge med i boken din. Når du hører denne lyden. Så blar du om til neste side. Og så begynner vi. Det var vår, og det summet av liv i skogen. Alle snakket om det som hadde hendt. Det har nettopp skjedd. Har dere også hørt det? Borte i skogholtet. Kom og se! En skjære fløy forbi den gamle uglen, som satt og halsholdt på grenen sin som den pleide. Nå må du våkne, uglefar. Veslepilten er født. Skynd deg og kom! Uglefar likte sjelden å bli forstyrret under middagsturen sin, og den varte gjerne hele dagen. Men denne nyheten fikk han på vingene i en fart. Det er jo tross alt ikke hver dag det kommer prinser til verden. Da fuglene og dyrene forsiktig kikket inn i den innerste skyggen i det tette skogsnaret, fikk de øye på en nyfødt hjortekalv som lå og sov ved siden av den stolte moren sin. Hun ga ham en kjærlig dult med mulen og visket. Nå må du våkne. Det er besøk til deg. Kalven åpnet øynene langsomt. Så reiste den seg på skjelvende ben og så med store øyne på alle dem som hadde kommet for å hilse den vesle prinsen. En blid liten kanin som het Stampe hoppet bort til moren og spurte: Hva har du tenkt å kalle den der for noe da? Jeg tror jeg vil kalle ham Bambi. Bambi? Ja, men det er et pent navn. Og dermed forsvant både Stampe og alle de andre, slik at prinsen kunne få ro til å sove. Da sommeren nærmet seg, var prins Bambi sterk nok til å lære resten av skogen å kjenne. Og en morgen tok moren han med ut av skogholtet der han ble født. Han var mye større på bena nå. Og rett som det var, spratt han av gårde for å se på ting han aldri hadde sett før. Hei, prins! Koret av stemmer kom ovenfra. Bambi kikket opp og fikk se en pungrottefamilie som hang etter halene sine slik pungrotte pleier. Det var noe nytt for Bambi. Han snudde og ventet på hodet, mens han lurte på hva som var opp og hva som var ned på disse merkelige dyrene. Like ved hørte han også en annen stemme. Hei, Bambi! Det var Stampe, som var ute og gomlet kløver sammen med familien sin. Kan ikke vi finne på noe morsomt da? Det synes Bambi var en god idé, og han prøvde så godt han kunne holde følge med hoppene til Stampe. De to vennene kom forbi noen fugler som satt og kvitret på en gren. Bambi kikket nøye på dem. Det der, det er fugler. Prøv å si ful. Bambi trakk pusten dypt inn. Ful. Stampe hoppet høyt til hver seg henrykkelse over å ha lært den vesle prinsen et nytt ord. Da kom det en stor og vakker sommerfugl og satt seg på halen til Bambi. Ful? Bambi var stolt av seg selv, men Stampe fniste. Det der er ingen ful. Det er en sommerful. Bambi ristet forvirret på hodet. Så fikk han øye på enda flere slike farveglade tingester. Han bøyde seg og luktet på en av dem. Sommerful? Stampe lo igjen. Nei, Bambi da. Det der er en blomst. Er den ikke pen? Akkurat da stakk et svart og hvitt lite ansikt med to tindrende øyne fram mellom blomstene. Pen blomst. Det hadde ingen kalt et stinkdyr før. Stampe lo så han nesten falt på ryggen. Det generte lille stinkdyret bare smilte. Ja, ja. Det er greit for meg. Han må gjerne kalle meg blomst om han vil.
det gjør ikke noe. Sent på sommeren tok moren Bambi med ut på de åpne markene. Hun var veldig forsiktig og været omkring seg hele tiden. Du må alltid være på vakt når du i åpent lende, Bambi. Det ingen trær å gjemme seg bak der, og ikke noe skogholt som kan skjule deg. Da hun var sikker på at det var trygt der ute, lot hun Bambi få løpe litt omkring som han ville. Og han oppdaget til sin forundring et annet lite rådyr som lekte i gresset. Hun het Faline, og hun og Bambi ble snart veldig gode venner. En tidlig høstdag, mens Bambi og vennene hans lekte som best ute på markene, kom en stor kronhjort løpende ut av skogen. Det var selve skogkongen, og han gjorde tegn til at de måtte komme seg unna, alle som en. I det fjerne kunne Bambi høre skarpe og skremmende smell. Han og moren styttet av gårde og gjemte seg i det tette skogsnaret. Bambi var redd. Først da det var blitt helt stille, våget han å løfte hodet. Jeg skjønner ikke dette, jeg, mor. Hvorfor måtte vi løpe vår vei? Moren speidet ennå en lang stund bortover stien de hadde fulgt. Så vendte hun hodet mot Bambi. Fordi det var mennesker i skogen. En kald morgen ut på senhøsten gjorde Bambi store øyne da han våknet. Du mor, hva det for noe? Alt det hvite. Det snø, Bambi. Vinteren har kommet. Bambi smøg seg forsiktig ut av skogsnaret og oppdaget til sin forundring at de tynne benene hans sank langt ned i den dype hvite snøen. Dette synes Bambi var morsomt. Det gikk jo an å leke i alt det hvite. Han hoppet og danset og laget en masse små, runde fotspor. Borte fra en liten dam hørte han plutselig stemmen til Stampe. Hei, Bambi! Kom hit da! Det ikke farlig. Vannet helt hardt. Og Bambi humpet ut på isen han også. Men de tynne bena med de harde klovene ville alldeles ikke stå rolig. De skled av gårde til alle kanter. Og før han visste ordet av det, så lå han der så lang han var. Stampe lo så han trillet bortover. Du må holde styr på dem alle fire på en gang, skjønner du. Bambi blinket litt med de store øynene sine. Så kravlet han seg forsiktig opp og stavret seg bort til Stampe. Kom! Skal jeg lære deg å skli? Og snart etter hadde Bambi det like morsomt som Stampe. Men vintermånedene ble lange. Etter hvert ble det nesten ikke mat å finne, og de måtte gnage bark fra trærne for å greie seg. Nå synes jeg vinteren har vært lenge, mor. Ja, men nå det snart vår igjen. Og til slutt kom den. Snøen smeltet og skogen våknet til liv igjen. Til og med uglen greide å holde seg våken et stykke utover dagen. Nei, men er det ikke den unge prinsen som ute og går? Riktig stor du blitt også. Fått horn til og med. Uglen var slett ikke alene om å beundre det nye geviret til Bambi. Den gamle lekekammeraten hans, Faline, syntes også de var flotte. Hun var forresten blitt ganske vakker selv, fant Bambi ut, da hun kom og gned munnen sin mot hans. Og det hjalp ikke at uglefar hadde advart ham på det sterkeste mot akkurat dette. Bambi gikk bort og forelsket seg. Akia, det aldri noen som hører på meg. Uglen mumlet og så dystert etter de to som forsvant i måneskinnet. Månedene gikk. Ja, for de to turtelduene gikk de alt for fort. Snart var høsten der på ny, og mennesket dukket opp i skogen igjen med sin ild og sine skarpe smell.
plutselig følte Bambi at det var fare på ferde. Han ba Faline holde seg i ro, og gikk opp på en høyde for å være mot vinden. Lengre nede fikk han øye på et leirbål, og mens han sto der, oppdaget han at gnister fra bålet antente den tørre skogbunnen. Snart slo det flammer opp. Bambi stormet tilbake og fikk Faline og de andre dyrene med seg over den store elven som fløt gjennom skogen. De kom seg alle i sikkerhet på den andre bredden. Men der måtte de stå og bare se på at den delen av skogen som hadde vært deres hjem, gikk opp i røyk. Da våren kom, gjorde likevel gress og blomster sitt til å dekke sårene etter skogbrannen, og resten av den store skogen våknet til liv igjen. En liten fugl fikk alle til å spisse ører. Fort dere, kom og se alle sammen bort til skogsnaret! Og alle skyndte seg gårde for å se hva som hadde hendt. Der lå Faline. Og hun hadde ikke bare én, men to små hjortekalver ved siden av seg. Gamle uglefar gjorde store øyne. Og så tvillinger da. Både en liten prins og en liten prinsesse. Du store min. Den ene av kalvene reiste seg på tynne og ustø ben. Så tok den noen vaklende skritt mot en åpning i løvhenget. På en bergknaus et stykke unna kunne den se en stor kronhjort. Det var Bambi, faren hans, som nå var skogens konge. Om noen år ville det være han, den lille prinsen, som sto der oppe og var konge. Hvis du vil høre denne historien om igjen, så kan du stoppe båndspilleren, snu kassetten, og så får du hele fortellingen en gang til.